Der var den bort på. Fisk! 600 gram sørret. Jeg har utfordret selveste Cato Bekkevold til en fiskekonkurranse i området rundt Lierne. Nei! Det var grov fisk. Det er ukjent for oss begge, og vi starter på hver vår kant og har 60 timer på å komme oss frem til mål. Selv om jeg har prolaps i ryggen og en ødelagt tå, så er det styrke i beina, og jeg er en seig jævel. Og på veien dit så må vi fiske vår egen middag og sanke poeng. Ja! Lierne, skor og vann. Der sitter han. Og så avgjøres det hele i en finale hvor det blir klart hvem som er mest hekta. Da har jo jeg kommet meg til Lierne, jeg også. Nærmere bestemt Skorovas. Jeg er i et område jeg aldri før har vært i. Det ser helt smekkert ut. Og jeg er superspent på dette her, altså. Det blir kjempekult. Cato er jo da på andre siden her, ja. Så skal vi vandre inn, men nå skal jeg åpne denne konvolutten. Inni her så står det hvor er det jeg skal, for det er litt usikkert. Skal vi se. Velkommen til Lierne. Foran deg er et eldorado. Og for mange er Lierne synonymt med sjelesettende natur og et fiske mange bare drømmer om. De neste dagene tar deg med på et eventyr eller ned i knestående frustrasjon. Vi satser på det første. På kartet ser du starten og målet for turen. Skulle du komme fram i tide, er du kvalifisert til finalen som avgjør hvem som er mest hekta. Den som på ferden dit har flest dagspoeng, vinner en time mer fisketid i finalen. I tillegg til en snacksbag med ekstra proviant og godsaker, ja takk. Den kan åpnes kvelden før finalen, den vil du gjerne vinne. Ja, for den bærer jeg på, så den vil jeg gjerne få åpnet. Du velger rute og tilpasser som du må. Du har 60 timer på å komme fram. Tiden starter nå. Skitt fiske. Ja, det var rene ord for penger. Skorovatn til der, ja. Dæven, jeg ser jo litt av området Bernt skal gå. Han kommer til å gå vasse i vann, i motsetning til meg. Som kommer til å vasse i lyng. Han kommer til å gå mer i høyfjellsområdet. Jeg går mer ned i skav og bjønneområdet. Han har en fordel. Han har et grommere område. På papiret. Nå er strategien min, da. For dagen i dag, det er egentlig å komme meg et godt stykke inn i terrenget. Og så ta og finne en camp. Etablere den og liksom ta dagsturer derfra. Fordi det er ganske, det er ikke bare ganske, det er helt umulig egentlig å fiske mens man går med en sånn opphakning som det her. Det blir ikke effektiv fiske, og det blir i hvert fall ikke effektiv gåing. Så det kan jo hende at man går forbi en del spennende vann. Men det er liksom prisen man må betale. Får man enten gå tilbake igjen til dem, uten opppakning, eller rett og slett lage camp der. Det er de to valgene. Eller tredje drittigere. Så det blir en del timer marsj på meg og Nemi. Og vi kommer nok til å være gode om øret, men jeg tror det er en god strategi. Reglene er enkle. Hver dag
På ferden mot mål så kåres det en vinner mellom meg og Cato. Og det baserer seg på hvem som får de tre største fiskene den dagen. Det er da enten ørret eller røye. Og vi kan få bonuspoeng ved å bruke diverse utstyr. Og hvis vi får fisk over kiloen. Og ved å løse utfordringer som vi får utlevert. Sekken, den er greit voksen. Han er vel på feil side av 35 kilo, tipper. Nei, 36-37. Men det går greit. Selv om jeg har prolaps i ryggen og en ødelagt tå, så er det styrke i beina. Og jeg er en seig jævel som aldri gir seg. Så det skal gå greit. Da har jeg omsider kommet fram til første fiskevannet. Det er et ganske stort vann. Jeg hadde satt pris på at det hadde dukket opp noe vak her dere lite av. Men det er også to småkjern litt inne i skaven her. Et av dem hvor noen svensker så bjønn og ble livredde. Og så er jeg litt usikker på hvor jeg skal sette opp campen, for det ferden videre går jo over fjellet i bakgrunnen der. Så det er mulig jeg setter opp campen ut på en odde der, og så tar jeg heller kun fiskeutstyr og sjekker de småkjerna. Og så blir det vel å lempe litt her, og så resultatet vil rett og slett bestemme om jeg drar videre allerede i kveld og durer over fjellet, eller om jeg camper for natta. Det må jeg se på. Det er vel energi og fiske som bestemmer det. Det er altså så vakkert i norsk fauna. Og her oppe i Lier nå, dette er en god start, det må jeg si. Det ligger snø fortsatt. Ganske mange steder i de riktige helningene. Så det kan jo bety at det kan bli litt kaldt på natta, altså. Men jeg har med meg klær, så det burde gå bra, det. Og så betyr det en ting, det at jeg har kjøleskap. Mest sannsynligvis. Til litt drikke, men ikke minst, eller litt fisk, bank i bordet. Så også er spørsmålet, hvordan skal jeg klare å få denne fisken? Og det enda bedre spørsmålet er, hvordan skal jeg klare å slå Cato Bekkevold, en av de fremste fiskerne vi har her til lands? Han har jeg liksom blitt utfordret. Men jeg har en plan. Jeg har en solid plan. Og den skal du få høre alt om litt senere. Der er nede ved det første vannet. Veldig sånn langsmalt. Men også veldig djupt. Virker veldig bra djupt. Lite vaking. Litt merkelig, det sørger ganske mye insekter rundt meg. Jeg så litt vaking helt ned i enden. Men får det bli lite. Det vil si at jeg rigger ikke opp fluestangen med en gang. Jeg får teste å lobbe jern, som det så fint heter. Så får vi se hvordan det går. Da hadde jeg en følgefisk. 600 grams ørret. Etter sluken. Han bomma på sluken flere ganger, helt inn til landet her. Det som er litt merkelig, det er såpass mye insekter på vannet, og så er det så lite vaking. Men det kan også selvfølgelig hende at vannet er så varmt at fisken går djupt. Da har jeg et spesialtriks som nesten alltid pleier å funke. Trikset, det er ikke noe revolusjonerende, men jeg tar en sluk. Det som er litt spesielt er at jeg rigger den på en sånn otervirvel. Med sluken som opphenger på den måten. Og så kommer det da en senestump med mark 30-40 cm unna.
Så der er hele riggen. Hiver det ut, lar det synke til bånd, sveiver det rolig inn, stopp, lar det synke til bånd, sveiver det rolig inn, stopp, lar det synke til bånd. Og når du kjenner det begynner å nappe, la den nappe litt, før du da kroker. Nå er jeg spent. Nei, ikke inn i buska da. Tok like inn til land. Så da er det hopp, men den er ikke så stor, par hundre gram. Ja, det var kastet etter det, så var det en som støpt i samme formen som den forrige, kanskje noen gram større. Den her tror jeg nok, i hvert fall runde 300. Jeg får avliven og kroken, og jeg har fått nok mat for i dag. 2-3 ektoser, det holder. Men jeg kommer til å fortsette å fiske. Det var kastet etter. Så enten jeg finner plassen eller metoden, eller begge deler. Sannheten skaffer en dag. Han står og blinker mellom 350 og 360, men jeg gir den 350. Det er den minste. Da skal vi sjekke den største. Skal sjekke at nedvekta står på null. Og så er det på. Og så viser den... ...480 gram. Er det pent, Mimi? En bikkje som kommer til å bli sliten i dag også. Hun bærer jo fort, ja, tett opp under 5 kilo. 4 hvertfall. Så, og hun trekker litt, ikke sant? Så hun kommer til å sove godt. Tøft. Det er så deilig å være på tur. Snart begynner jeg å tenke på fisking også. Må vinne over katto. Det er derfor jeg er her. Eller... Det hadde vært en hyggelig bieffekt i hvert fall. Det viktigste er jo å komme seg ut. Men så er det litt merkelig da, at det er litt sånn... Jeg er ikke en sånn utpreget konkurransemenneske, men når det først er konkurranse, så vinner jo gjerne vinne også. Det er litt sånn. Ikke bare flatt her heller, altså. Bra, Mimi! Bra! Du sa på en tell. Skal vi se. Faen. Det er vel en sånn 400 grams fisk, tenker jeg. Klokkeregn på marken, altså. Så mark etter sluk, det er ikke så dumt. Jeg skulle ha satt opp stativ, men jeg la inn stativet. Jeg skulle bare ha med bittelitt igjen da. Så da har jeg fylt lista og forfylt magen og utedassen til han hytteeieren. Men nå har jeg mer enn nok fisk til å ete. Altså de to første, de satt pent, men de kakka jeg for å ha til middag. To siste hadde selvfølgelig slukt, så nå har jeg alt for mye fisk. Men det jeg gjør, jeg fortsetter med samme tackle. Men... med en sirkelkrok. Det er rett og slett for å forhåpentligvis få kun kroking i munnvika, så jeg kan sette ut fiska. Ja. Nå er det verdt kast her, altså. Sirkelen funket ikke. Hadde flere bomnapp, men nå kjører jeg mindre krok, en mark, kjappere tilslag. Denne gidder ikke å veie engang, bare setter ut til. Denne er nok kanskje dagens minste. Da har jeg valgt å stoppe for dagen. Nå er klokka ganske nøyaktig snart 12. Jeg har gått siden 8. Og jeg har kommet meg 8-9 kilometer inn. Og det er inn og opp da. Og det er jeg fornøyd med. Så nå blir det camp her for dagen. Det er ikke helt der jeg hadde sett meg ut, men
Jeg tenkte nå fortjener jeg både en pause, og det gjør jeg bikkja også. Og jeg ser det at den stigningen vi må ta i morgen, den hadde tatt meg et par timer til, og det tenker jeg at det gidder jeg ikke nå. Så det vannet her ser ordentlig giftig ut. Fint innhos der borte. Så går uthoset der. Her blir det camp. Og forhåpentligvis så blir det 3 ørret i påsen. Mm. Ok, veldig kjapt oppsummert. Jeg gadd ikke å filme de siste fiska. De var ganske små, 250 grammere. Det ble 7 stykker her. 4 blir med til leieren. Jeg skal selvfølgelig teste vannet, altså som ligger parallelt 50 meter unna her. Det er litt større. Det går selvfølgelig an å håpe at det er større fisk. Egentlig tror jeg ikke det, men jeg vet jo ikke hvis jeg kan teste. Og jeg tror ikke jeg gidder å teste noen annen metode heller. Skjer ikke noe voldsomt der. Altså, det var morsomt å ha fått liksom, i hvert fall 3 fisk over halvkiloen på lista da. Det skjer ikke noe voldsomt der, så blir det tilbake da til det store vannet. Mulig jeg lager meg en fiskemiddag for å få litt energi i kroppen. Og så blir det vel... Ja, det kan hende jeg tester samme metoden der. Eller hvis det virker som fisken står lenger ut, at jeg tester bondmeite aktivt. Bondmeite med flottør. Når jeg sa jeg hadde finnet plassen, og her blir vi, så løy jeg litt, skjønte jeg. Fordi nå er jeg på vei til et annet sted. Det vannet så litt for grunt ut, til min smak. Og så var det litt lite vind der, så det var sabla mye insekter. Så nå har jeg gått noen kilometer til, kommer meg opp i høyden, og er på vei til et annet vann. Det er bare noen 100 meter her nå. Så litt skal vi. Og der blir jeg. Og sånn er det. Og du er den inni. Jeg følte ikke at jeg sprakk i dag. Det gjorde jeg ikke, men... Ikke sånn veldig i hvert fall. Men jeg er jo ikke helt der jeg ville vært, men jeg er 2 kilometer unna. Jeg skal bare rett bort dit. Så da tar jeg det vannet her. Og så satser vi på at dette ser litt bedre ut, og det gjør det. Her er det betydelig dypere, altså. Noen grunne partier ser jeg selvfølgelig, men... Og så er det en deilig vind her oppe på det plateauet her, så jeg får disse jævla knotta unna, for det, mygg det klarer jeg altså, men knott det fikser jeg bare ikke, rett og slett, jeg klarer ikke. De kommer inn overalt. Jeg har med meg alt av remedier og luer og netting og sånn, men ja. Når jeg fikk vite at vi skulle til Lierne, så... begynte jo jeg å gjøre research. Skikkelig research. Og tilfeldigheter, altså, Norge er så bitte lite. Det området vi går i nå, det er jo matfatet til de gamle gruvearbeiderne nede på Skoroas gruver. Og jeg har klart å få tak i memoarene til han ene bestyreren som var her oppe. Jeg tror det var i noen år 20 år, jeg. Og inni der har jeg finnet gull. Så jeg har med et par sånne sider som er veldig relevante for det området jeg driver og går i nå. Så det, med de to greiene der, da har jeg en sjans på å slå katten. Så over til fiskestrategi. Jeg har med flueutstyr, jeg har med mark, og jeg har med spinnutstyr. Det er 2 ting jeg kommer til å satse på, sånn i utgangspunktet. Så er det markfiske, når det begynner å bli litt action, når jeg ser at liksom ørreten vaker litt og gir litt livstegn til seg.
Og så er det slukfiske nå når det er blindfiske. Da er det på tide å finne ut, 3 timer på overtid, hva dagens utfordring er. Utfordring dag 1, Kato, åpnes lunsj. Ja, det skulle vært 12:00, da er det 3:00. Nå skal vi se her. Utfordring dag 1. Å være på fisketur i slike omgivelser betyr også at du må være beredt på de forhold som omgivelsene gir, og tilpasse fiske deretter. I den første utfordringen så skal du før midnatt i dag fange godkjent fisk på 3 angtyper. Mark, flue og hardbait. Hardbait er jo sluk, spinner, wobbler, lignende ting. Ikke softbait som jigger. Lykkes du med utfordringen får du 500 utfordringspoeng i tillegg til 500 utstyrspoeng skitt fiske. Ja, jeg har jo fått fisk på mark i dag. De 7 fiskene jeg har fått har vært på mark. Selv om de er hengt etter en sluk, så er sluken bare en attraktor. Det er ikke sluken han hogger på, så det er marken han hogger på. Nå har jeg gått fra de småvannene. Jeg har jo innsett at jeg har fått mer enn nok matfisk. Men jeg må ha større fisk. Men nå dukker opp en ekstra utfordring i form av at jeg må få også fisk på flue og på sluk. Da tester jeg på det store vannet her og fisker variert bortover, men jeg tror jeg skal ha i meg en matbeta først, for jeg kjenner jeg trenger det. Alright. Nå er klokka 2:30. Jeg har frem til midnatt. Men det burde jo la seg gjøre. Det skal jeg gå for. Jeg sliter liksom med å finne et sted, altså det går an å fiske ordentlig. Så jeg har ganske liten trua på det vannet her og det jeg driver med nå, skal jeg være helt ærlig. Men jeg kan ikke gå og legge seg i teltet heller. Jeg må jo ordne meg middag. Jeg har gått masse i dag, jeg trenger proteiner. Kan ikke bare spise tilbehør. Så nei, vi får bare nøta på. Er det ikke det heter? Ja, da har jeg i hvert fall filetert fiska, og par av dem har vært relativt heldige med fargen. Det ble 8 filer, jeg fant ut til sammen, så var det vel 1,8 kilo fisk, jeg dro meg nedover. Jeg har jo ganske, hva skal jeg si for noe, pragmatisk forhold til å ete fisk på fjellet etter hvert. Jeg har etet såpass mye rødt og røye, må jeg si. Så jeg rett og slett blir ganske kresen, foretrekker sjøfisk hvis jeg får det, men det er det lite av her oppe. Så da blir det gomlerødt, så det blir egentlig bare på med sitronpepper, smør i panna, fyre opp, og så er det bare å mavle i seg til jeg er daumett. Og det blir det. Det blir sånn hint av sushi på et par av betene, men jeg liker sushi, så det går greit. Se dette her, altså. Men dette blir proteintilskudd i en halvkjørt kropp. Da har jeg spist. Og så ble det faktisk en liten høneblund her også. Det var helt greit, bare rulle ut liggeunderlaget, legge seg på det, og ja. Liten cowboystrek, times powernap, det trengtes. Det som skjedde i mellomtiden, det har begynt å blåse faktisk ganske kraftig. Jeg skal fortsatt prøve å fiske på det store vannet, men i og med at det blåser såpass som det gjør nå, så tar jeg kun med meg slukstangen. Håper at jeg får noe ut av det. Hvis jeg ikke får noe ut av det,
så må jeg før midnatt gå tilbake til det lille vannet og se om jeg klarer å få lure opp en fisk og, på sluk og en fisk på flue, så jeg i hvert fall klarer utfordringen. Nå er jeg bitt i det sure pleet og er på vei til det vannet der nede. Jeg kan ikke bare ikke prøve. Jeg har ikke noe trua på det vannet jeg ligger ved nå. Så jeg må bare prøve noe nytt. Men det ser jo skåleforma ut det der og da. Men da har jeg prøvd. Her er det full vårfluefest. Masse aktivitet på vannfilmen. Men dette ser også ut til å være et såkalt grunt skålevann, altså, spør du meg. Det er langgrunt. Så jeg håper at det er litt dypere ute der. Jeg orker ikke å fiske meg rundt hele det vannet her. Det ville tatt en hel dag. Hvis jeg skulle gjort det grundig. Men jeg kan ikke gå hit. Jeg har jo gått en halvannen kilometer for å komme hit. Så jeg kan ikke bare snu uten å prøve. For det kan jo stå en bamse her. Fasken altså. Stang ut, ass. Ikke bra, ikke bra. Her blir det, jeg ser hele veien nedover, går en sånn ravine. Dæven døtte, det der var klatretappa si, altså. Nå er jeg svett. Det har vært mange høydemeter opp, mange høydemeter ned, men nå er jeg da omsider ved vannet. Vinden kommer litt sånn fra siden. Det ser ut som det er ganske djupt her. Dette blir ikke lett, altså, for det er... jeg har ikke sett et eneste vak her i hele tatt. Men jeg får rett og slett teste noe slukfiske. Fiske meg bortover langs landet den veien der. Og så får det rett og slett bare bli det det blir. Jeg har jo da selvfølgelig... hadde jo tidligere, da trodde jeg det var enklere å komme hit. Snakk om at jeg kan teste litt her og teste litt på det andre vannet. Nå rekker jeg egentlig bare én ting. Og skal jeg få noe ut av det her, så kan ikke jeg gjøre dette en halvtime. Da må jeg legge ned noen timer. Så det er gambling. Gambling med høy innsats, men det kan bli bra fisk av det. Det er vel 500 bonuspoeng på fisk over kiloen. Så har du også 500 bonuspoeng for å klare dagens utfordring. Da prøver jeg å offre dagens utfordring til fordel for å prøve å fiske opp i kiloen. Ja, ja. Nei, det var et sørgelig fiskekapittel, faktisk. Og jeg har ikke mer energi til å gå ut nå og begynne å nøte på. De vannene her har jeg ikke noe trua på. Jeg har ikke sett noe aktivitet. Nå var det vårfluebonanza nede på det ene vannet der. Det var ikke et vak. Nå kom det en kjølig nordvest her nå. Så jeg tror bare at jeg dykker ned i påsen. For jeg har jo ikke da fisket meg middag. Så jeg har spist knekkebrødene mine. Frokosten og lunsjen min. Det var det. Så det skal bli spennende å se i morgen. Da må jeg få middag. Da må jeg få fisk. Eller så blir det bare å spise potetmos. Det er sørgelig. Men du har fått maten din. Nei, du er fornøyd. Ja. Du er trøtt. Du har stått på huet, vet du. Flink. Jo grunnere og klarere vannet er, jo lengre lar jeg det være mellom kasta. Men er det sånn passe djupt? Kan legge det 10 meter unna, altså. I klart vann så ser de dette. I hvert fall når det er såpass varmt vann som nå, så er de såpass aktive. At de får med seg hva som skjer. Så har jeg også større vinkel til stanga. Sånn at hvis det blir en nappefisk, så kan jeg gi litt dette med stanga hvis den vil stikke med marken. Og det blir dem. Sveiver rolig, stoppe.
Kjenner sluken, voff, legger seg på bånd. Sveiver rolig. Stoppe. La sluken pendle ned til bånd, der er den på bånd. Sveiver rolig. Stoppe, og hele tiden med en eneste gang du kjenner et lite pirk, stopp og sveiv. Skal prøve å kaste litt lenger til høyre, sånn at jeg ikke drar meg kamerastativet. Skulle tatt seg ut. Dit ut. Det ble ganske langt kast. Men husk, alltid en myk kastebevegelse, ellers så river du varken av kroka, og det er også da fordel med en myk stang, ikke en sånn kjapp aksjon, men en rolig, dyp aksjon. Dette er en sånn Daiwa Silver Creek. Kan du nevne snella også? Selvfølgelig Daiwa. Daiwa Fuego. 2.5 med ekstra høy utveksling. Du får den i vanlig og høy utveksling. Dette er høy. Og så er det Daiwas J-Braid. Grønt flettesnøre, altså type mørkegrønt. Det er... Oi! Var det bånd eller var det fisk? Det var bånd, helvete. Det gikk så gærent det kunne. Sånn, da er det på med sekken og tusler videre. Det er 500 poeng i boks, det. Yes! Jeg gjorde et kast, og... Det beit på med en gang, men jeg tror jeg i himmelen igjen. Jeg og Nemi, vi lurer på om det er, det noe ekstra poeng eller premie eller noe sånt for den som koser seg mest. Endelig! Der er finalespotten. Her er det i hvert fall fisk, for jeg ser en vaker. Var med en gang regnet ga seg, der vaker den. Der sitter den. Det er noe av det mest krevende terrenget jeg har gått i på en stund, altså. Her er det langt ned og potensielt livsfarlig. Jeg må gå ganske langt oppover. Om jeg så må gå til Trondheim, altså, så orker jeg ikke flere av de der ravinene her nå. Nå er jeg drittlei raviner. Ferdig med det. Jeg regner med det lille hakket der er toppen på skaret, og etter det skal det begynne å gå nedover. Og det er greit, for nå sitter det 150 høydemeter i skrotten, dem kjenner jeg. To gutter fra Groruddalen. Ja, du, nå er det Groruddalen versus Groruddalen.